7. januar i år stormet brødrene Kouachi lokalene til satiremagasinet Charlie Hebdo og tok livet av 12 mennesker. Bildene fra Paris vekket sterke minner hos oss i Oslo som opplevde på avstand eller på nært hold terroraksjonen i Oslo og på Utøya. Vi sa i timene, dagene, ja månedene etter 22. juli at vi var AUF alle sammen. På samme måte tok franskmennene til gatene i januar for en måned og erklærte i skyggen av sin nasjonale tragedie at de også var Charlie Hebdo. Men det var ikke bare tilstedeværelsen av 40 statsledere fra mange forskjellige land, også fra Midtøsten, på minnesmarkeringen etter angrepet i Paris, som beviste at angrepet ikke bare gjaldt franskmenn. Je suis Charlie, jeg er Charlie, ble like etter massakren ytret, tegnet og tekstet i solidaritet over hele verden, på sosiale medier, i avisfaltene og på tv-skjermer. Angrepet på Charlie Hebdo ble rammet inn som et angrep på oss alle. Vi som holder tankefriheten og toleransen helligst. Angrepet ble og er definert som et angrep på det viktigste som skiller Vesten fra resten, nemlig ytringsfriheten. Debattene som gikk både nasjonalt og internasjonalt i tiden etter 7. januar har likevel vist at ytringsfriheten er den mest kontroversielle av alle friheter. Hva betyr denne friheten? Hvilket eller hvilke ansvar har vi når vi tar den i bruk? Og er den egentlig grenseløs?